Takk for det. Raymond og jeg har noe til felles. Vi har arbeidet i den norske utenrikstjenesten. Og jeg pleier å si når det nærmer seg valg i Norge, litt høytidsstemt, at det er ikke alle som har muligheten til å velge. Det har vi sett gjennom arbeidet vårt. Og jeg har sett som utenriksminister ved å reise verden rundt at valg har vi i Norge hvert andre år, kommunevalg, stortingsvalg, hvert fjerde år har vi valg, og vi har det til kommunevalg og til stortingsvalg. Så mitt første punkt det er ingen selvfølge at vi har demokratiske valg, vi skal slå ring rundt det, og måten vi slår ring rundt det på å bruke stemmeretten. Så dere vet hvem jeg oppfordrer til å stemme på. Jeg representerer Arbeiderpartiet, vi har et program vi mener bra for Norge, men det viktigste for meg å si bruk stemmeretten. Det den måten vi tar vare på samfunnet vårt, tar ansvaret for det sammen. Når jeg står på stand for Arbeiderpartiet, så kommer jeg ofte til steder, jeg var på Mortensrud nå på lørdag, hvor de andre partiene også står. Da pleier jeg alltid å gå rundt og hilse på alle de andre partiene. Og hvis Fremskrittspartiet trenger å låne strøm av Arbeiderpartiet for å kunne ha sin appell, så låner vi det. Og jeg tenker at det noe av måten Norge fungerer på når det valg. Vi tar vare på demokratiet vårt og gjør disse stemmene tilgjengelige. Det punkt 1 som jeg alltid vil si. Demokrati en dyrekjøpt gode som vi har kjempet fram. Og det ingen som kan garantere at det ikke kan mistes. Og måten vi forsvarer det på å stemme. Så jeg ønsker dere godt valg. Dere velkomne til å velge Arbeiderpartiet for de 4 årene som kommer. Og aller viktigst at dere bruker stemmeretten 12. og 13. september.